små historier fra livet. Riktig god lørdag, mine venner, og velkommen til Arilds historier fra livet. Og ikke minst, velkommen til dere som følger Arilds historier, enten det er på Instagram eller på Facebook. Og jeg har jo en del trofaste, faste seere der. I går, på denne YouTube-kanalen sette Arilds historier fra livet, lastet jeg opp Instagram-historien min. Og det ble jo veldig populært. Så jeg tenkte, hva for ikke prøve å lage rett og slett dette sånn at det passer til YouTube også, for det er jo veldig lite redigeringsarbeid. Jeg liker ikke så mye redigeringsarbeid. Nå skal vi se hvordan været er i Stavanger. Så en del av dere vet, så prøvde vi i går å tette en mindre lekkasje på Goldie med silikon. Men det gikk ikke, for den kinesiske silikonen var helt ødelagde. Så nå skal vi kjøre en tur for oss og se om vi kan finne silikon på noe vi kaller for felleskjøpet i gåseøyne. Det er en slags mellomting mellom Jernia og felleskjøpet. Ganske bra butikk, egentlig. Fønte Lusitania. Begynner å bli litt sånn lysere himmel. Men det er fremdeles ganske kjøligt. Akkurat hva temperaturen er, det skal vi se på når vi kommer frem til Carrefour. Skal ikke på Carrefour. Skal som sagt på noe som minner om felleskjøp og basin. Men de har ikke hamburgere. De har rett nok bare restaurant inne på felleskjøpet. Det mangler felleskjøp i hvert fall i Stavanger. Så jeg går vindstille dere. Flagget henger rett ned der. Nei, vi har lyst på en hamburger på McDonald's før felleskjøpet. Felleskjøpet, de har sånn en fine restaurant, de. Dette er biblioteket i Mérida. Så der går Endre til McDonald's. Vet du, de en-euros-burgerene, de er jo faktisk veldig, veldig mye mat for pengene. Og de er ikke så verst i smaken heller. Og så får du med complimentary beer. Det er vel egentlig det løgneste at det går an. Men det er klart det er god reklame. Det er det ingen tvil om. Og gode burgere til 1 euro stykke. Jeg glemte en ting. Jeg glemte å få med temperaturen. Vi må jo alltid ha med temperaturen. Jeg vet ikke helt hva den er. Appen vet det bedre enn meg. Men sånn det føles til å være en plass mellom 20 og 21. Jeg tipper appen viser 21, jeg. Men jeg vet ikke. Får ikke se det før etterpå. Så skjønner det å være så veldig travelt på McDonald's. Folk har gjerne ikke råd så mye til den slags luksus. Ja, 1 euros burgere har de jo råd til da, men en sånn store meny koster noe mye, mye mer enn 1 euro da. Det er bare jeg som vil ha det billigste. Endre kjøper for en 5-6 euro til seg selv. Nå er det mye folk på Carrefour. Så for Carrefour er det ikke rette dagen for deg som ikke vil ha en travel handledag. Men vi skal altså handle på felleskjøpet. Felleskjøpet, som vi kaller det for, vel å merke det.
Vi ser hvem som kommer med godtepåse der. Ja, så hvis jeg sier til deg at de var tomme for burgere, så tror du hva jeg tror da? Å, de var tomme for burgere, jeg ser det. Veldig tomt for burgere. Og de hadde ikke øl heller, sikkert. De hadde ingenting. De hadde akkurat en igjen. En øl igjen? Ja. Ja, ja. I hvert fall en øl mer enn det alle McDonald's-utsalgene i Norge hadde sammen. Vet du hvordan du filmer meg nå? Akse Mens er blitt anklagd for utpresseriet under snart, så møter pressen han utenfor politikken. Ja, ja, ja. Så løper de etter han med kamera rett i ansiktet og spør hva du vil si til dine syndere. Ja, nå skal vi ha burgere. Et annet produkt du neppe finner hos en norsk Burger King er gazpacho. Kald tomatsuppe, den skal serveres kald. Gjerne med isbeder, selv om det ikke er vanlig. Men den kan serveres med isbeder. Så har vi da et par burger også, denne her ølen som er sostenible. Jeg liker Happy Change, sostenible øl. Ja, bærekraftig øl, rett og slett, altså. Det er bra greier, det. Det er godt navn. Må jo nesten ha med bilder av at de biter i burgeren også, da. Selv om jeg har filmet det 100 ganger før. Og så får han si skål. Kanskje det sier skål og ønsker god dag for mye. Så skål og ha en riktig god dag. Burger er spist og øl er drukket og vi skal bort til felleskjøpet. Hva de egentlig heter må jeg si, jeg husker ikke. Det var sikkert jeg begynte å kalle dem for felleskjøp, og siden så har jeg bare gjort det. For en sånn 17 år siden, da vi gikk mye til fots, så var vi her og spiste middag på Kamara, heter de. Kamara. Dette er felleskjøpet Kamara. Men vi må altså snu, for det er sånne sperrelinjer her. Jeg har vel stengt at det ikke er noe som kjører over her en gang heller, men endre han vil til Kamara. Så vi tar snart veien. Som det norske felleskjøpet. Da kanskje med det unntak av at det her har de kafé og restaurant med uteservering. Men det er overskyet og kaldt nå. Vi skal inn og se om vi kan finne noe vi kan bruke på Goldie. Noe som verkte bedre enn de der gamle greiene som tydeligvis var gått ut på holdbarheten som vi fant hos kineserne. Det skal vi gå og klage på mandag. Vi får se hva vi finner her nå. De har i hvert fall gode silikonsprøyter av forskjellige kvaliteter. Jeg har lyst til å ta den dyreste, jeg som ikke får problemer igjen. Og så har de silikon i forskjellige kvaliteter. Blanco eller transludo. Blanco betyr jo hvit, så det er vel transludo vi skal ha da, vil jeg tro. Ja, ingen transportetappe ble filmet, men vi har kommet tilbake. Vi fant det vi ville der på den butikken, som er en slags mellomting mellom en restaurant, felleskjøpe og Rasin er vel det vi har kommet frem til er den beste. Med et lite innslag av julestemning, eller julestemning. Hører dere noen som holder på med å stille et trommesetter? Det skal skje et eller annet tydeligvis i kveld. Men for å følge med, kanskje det er noe som er verdt å streame enten på Twitch eller på YouTube. Men for å se, vi har planlagt å lage noe mat nå.
øyeblikk i hagen. Mat på plansja. Ja, det smører flytende denne. Silikonen den kineseren hadde. Nå tenker jeg det blir tett og fint her. Ja, så jeg er på en stribe helt bort over, tenker jeg. Jeg ser nesten ikke hva jeg filmer lenger, sånn at man ser det. Silikonet er godt for fingrene. Silikonet er godt for. Jeg er ikke helt ferdig med silikonen på bilen enda. Dere hører de spiller Queen. It's a kind of magic. Jeg går ut ifra at det er et eller annet idrettsarrangement som har avslutningen bort med akvedukten. Det er nok så vanlig. Begynner å bli ganske fint vær her i dag. Nei, og for fortsette med silikonarbeidet. Ja, ta en liten pause først, kanskje. Nå starter filmen uansett. Goldie er jo eldre enn de fleste som ser på denne videoen. Så det var ikke så veldig løye at det oppstår litt lekkasjer. Stanser du? Ja. Nå er entratten her på 0,5, så jeg tror jeg skal gå litt tilbake igjen. Jeg likte egentlig utsnittet der også. Nå har jeg tatt en 45 minutter sånn, nei 45 sekunder. Jeg lurer på om jeg skulle tatt litt på sånn 1, det normale. Ser du det? Ja. Jeg er ferdig på denne siden. Sånn. Hvor er vi, og hva gjør vi? Jeg sprøyter på litt silikon på gamle sammenføyninger på Goldie. Før vinteren kommer, har vi tenkt å foreta skikkelig bodywork her da. Men jeg har ikke lyst til at det skal komme vatten inn. Så derfor så, på sånne utvalgte punkter,
Så legger jeg på litt silikon nå, som etterpå er relativt lett å få vekk når denne bodyworken skal gjøres. Jeg vil bare ikke ha i noen vannlekkasjer nå i vinter. Det er egentlig det jeg snakker om. Sikkert skal støype takrenner det grundig. Så da vil jo alle problemene bli løst når det blir gjort. Har vi noe mer igjen, eller er vi ferdig? Nei, jeg har det litt. Altså, det blir en korte vinter når det gjelder skyer og regn. Jeg er endelig ferdig med silikontestingen av Goldie. I morgen skal vi i gang med en sånn provisorisk tetting av mye. Så skal jeg gjøre skikkelig bodywork på henne. Ja, jeg tror jeg avslutter Arels historier fra livet her. Jeg tror ikke det blir så mye mer på Instagram heller. Men ta gjerne og følg meg på Instagram. Der heter jeg Arel in Merida. Med sånn lav bindestrek underscore mellom det. Arel underscore in underscore Merida. Så velkommen til å følge meg der. Ha en riktig god dag alle sammen. Fortøyd med kajen sitter Vidar i sin båt og venter på sin vennegjeng. De er litt forsinka, men greia vel det. Det er nok ikke lett å finne frem. Hei og ho, og hei og ho. Det er nok ikke lett å finne frem. Han har invitert for det meste folk han kjenner. En baker og en veiarbeider. En ungdommelig prest og en dyktig lege. Vidar er svært stolt av sine venner. Hei og ho, og hei og ho. Vidar er svært stolt av sine venner. Han gleder seg til å komme ut på fjorden. Ta en pils med sine venner under solen. Fortelle små historier fra kan dra. Vidar lurer på hvor de blir av. Hei og ho, og hei og ho. Vidar lurer på hvor de blir av. Kanskje bakeren har en kake i ovnen, og noe er i veien med veiarbeideren. Kanskje presten måtte bistå klokka, to timer nå, og ennå ingen vennegjeng. De sa de skulle komme, alle så en. Tenker videre når han kaster fortøyninger. Hei og ho, og hei og ho. Videre han kaster fortøyninger. Som stiller diagnosen
og presten bistår i begravelsen. Bakeren baker kake, og veiarbeideren for alle aller mest i veien. Veiarbeideren mest i veien. Slike venner det fint å ha. De glimrer med sitt fravær. Avtalte kvelder, men stiller opp når det virkelig gjelder. Når det gjelder venner for And if you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?